Har du noen gang tenkt på at fra nå av, så er det 20, 30, 40, 50 år pliktløp igjen? Har du tenkt på det? Ja, men det kan bare ikke fortsette, fortsette, fortsette sånn. Hvis ikke la det fortsette, da. Jeg vet jeg er en Buddha. Jeg greier bare ikke å sitte stille. Man skulle aldri vært mer enn en meter fra en jente, da holdt det kanskje. Jentene, ja. De vet noe, de. Et eller annet. Noe som vi ikke vet. De har en hemmelighet. Vi har ingenting, vi. Å være mann, det er å stå på en strand og være dum. Det er jo hemmeligheten vår. Det er alt. Det er alt. Det er alt. Nå, akkurat nå, så kunne Donald og guttene godt kommet og hentet oss med bananbåten. Og vi kunne reist ut mot nye eventyr. Fortsett sin neste nummer. Elefanten Babar kunne kommet til luftballongen og bare tatt oss med. Eller Roald Amundsen på fram med Monica ved roret. 200 nymfomane brunetter med mellomfag i idéhistorie. Og de hellige tre konger på amfetamin. Og det er faen meg min hund. Er det Clint Eastwood, min Magnum 44? Ferdig. Og så sover vi 1000 år og bare har sand og vind virvlende gjennom hodet. Og hvis jomfru Maria kom, så kunne vi sovet mellom brystene hennes. Men de kommer ikke. Ingen av dem kommer. Der kommer jeg. Er det plass til meg her da? Det hørtes da ut til å være en veldig lei historie, men dere ser ganske glade og fornøyde ut, og jeg skal fortelle dere at disse to gutta her, Kim Haugen og Torfinn Nag, de kommer direkte til oss fra en premiere, en urpremiere, hvor dere har oppført et norsk stykke som heter Liv er en sandstrand av Jesper Halle. Og det går på Sentralteatret. Og han som spilte musikken, og som også har laget all musikken, det var Lars Lillo Stenberg. De to gutta deres, de har et nært vennskap. Ja, de er bestevenner. De begynner som blodsbrødre fra 12-13 års alderen, og vi følger dem da i 15 år. Så vi kan ikke bli bedre venner, vi. Hvordan er det en utfordring å gå i gang med sånn stykke? Dere er bare dere to skuespillere på hele scenen hele tiden? Ja, det er jo det. Det er får ikke noe gratis. Må liksom stå på vi to da, og prøve å ha det så gøy som mulig. Og det har vi hatt i kveld. Kjempefin premiere. Kjempefin. En kjempefin premiere. Stående applaus. Åh, ja. Det er hyggelig. Ja.